Her er Kevin inne fra Tananger, en vindfull, holdt på å si, i hvert fall regnfull dag, vinterdag. Og heldigvis så har vi vantett telefoner nå til dags. Og det er altså sånn at i dag så ønsker jeg å snakke med deg om dette med tro. Det er jo snart jul, sant? Så vi bør jo snakke om tro. Og mange tenker jo at tro er noe vi gjør i kirka, sant? Hallo, eller skal vi snakke om Jesus nå, eller hva er det for noen ting? Nei, det betyr at en tro, det er viktig å forstå at du har en tro i deg, og jeg har en tro i deg. Alle sammen har en overbevisning. Så vi må forstå at en tro, vår overbevisning, det vi tror på, det har en tendens til å gi oss et rikt liv, eller det kan skape masse utfordringer i livet vårt. Derfor trenger vi å forstå hva er en tro. Vi trenger å forstå hva er det vi tror på. Og vi trenger å forstå når vi har funnet ut at wow, jeg tror på en masse ting som begrenser meg, så trenger vi å lære å knuse disse begrensende overbevisningene. For uansett hvor mye du prøver på å endre livet ditt, hvis du har begrensende overbevisninger, så vil det begrense deg noe så enormt. Du vil ikke bryte gjennom, du vil ikke få det resultatet igjen, det livet som du ønsker deg. For at trosystemet vårt, det du tror på, det blir en selvoppfyllende profeti. Hvis du tror at du ikke er bra nok, så opplever du at du ikke er bra nok. Hvis du tror du ikke fortjener det, så opplever du at du ikke fortjener det. Hvis du tror at du ikke er smart nok, så opplever du at du ikke er smart nok, og så videre. Så derfor så ønsker jeg å formidle i dag, hva er en tro? En tro, det er en sikkerhet. Du vet med sikkerhet at sånn er det. Det er ikke en idé. For en idé, sant? Da er du åpne for andre ideer. Det er ikke en mening. For en mening, da er du åpne for andre meninger. Men en tro, det er en sikkerhet på at sånn er det. Og utfordringen er at oss velger ikke våre overbevisninger bevisst. Liksom at, å ja, jeg velger å tro på det, jeg velger å tro på det. Kanskje det? Nei. Det skjer jo gjennom livet vårt. Utifra erfaringene våre. Utifra hvordan du opplever smerte. Hvordan er det du opplever glede? Og det er jo der det interessante er. Du ønsker å bevege deg mot sant, mest mulig glede og vekk ifra smerte. Og du vil jo bevege deg i den retningen der du tror det er minst smerte. Ikke der som det nødvendigvis er minst smerte, men du går den veien som du tror er minst smerte. Så derfor er det kritisk viktig å forstå trosystemet ditt. Hva er det du tror på? Og det er jo det som er så flott med oss mennesker, at vi kan sette oss tilbake igjen, lukke øynene og tenke, hva tror jeg om menn? Hva tror jeg om kvinner? Hva tror jeg om livet? Hva tror jeg om livet etter døden? Hva tror jeg om, sant? Og vi må få tak i de overbevisningene våre. Nettopp på grunn av at overbevisningene dine, de kontrollerer mye av livet ditt. Det er det som er så spesielt. Det er ikke hva som skjer med oss som bestemmer hvor vi havner helst. Men det er hva som gjør med hva som skjer oss. Og ingenting, sant, har en annen mening enn den meningen som du tillater det. Og det er der vi har muligheten med trosystemet vårt, det å skape en støttende mening med det mest smertefulle som har skjedd oss. Men utfordringen er at en tro står så stødigt at jeg sammenligner det med et bord. Og et bord, det står jo på bordstolpene, 4 stødige bordstolper. Og disse bordstolpene, det er bekreftelsene dine. Et eksempel nå denne uka med en mann som jeg snakket med. En voksen mann. Kona går ifra han, ikke første gang, men nå for andre gang den andre kona. Han er knust. Han føler ikke han er bra nok. Og han lurer på, hva er det han gjør feil? Han ringer meg, sant? Hva er det jeg gjør feil? Og jeg kjenner med en gang at han har en overbevisning. Han har en tro på at han er ikke bra nok. Han har en tro på at han er ikke fin nok. Han er ikke tro. Og jeg starter å snakke om disse tingene da. Og da forteller jo han med bekreftelsene på det nettopp at han har blitt forlatt noe 2 ganger. Det neste er at han forteller at han har gått inn på noen av datingappene og han får så liten respons. Han har kontaktet mange jenter, men han får liten respons tilbake igjen. Han får en ny bekreftelse. Så det han er ferdig med da, det er nettopp å få disse bekreftelsene på at han tror at han ikke er bra nok, er ikke pen nok, er ikke god nok, ingen vil ha med, og så videre. Og derfor da, så er det viktig å forstå at hvis vi har noen positive bekreftelser om oss selv. Vi tror at vi gjerne er fantastiske. Vi tror at vi er gode nok. Men når vi opplever en livskrise, som gjerne et samlivsbrudd, plutselig, bang, så se for deg
at nettopp disse beina på dette bordet ble kuttet vekk. Hva som skjer da? Hele overbevisningen din står av vagler, den forsvant. Plutselig så blir du usikker på deg selv, usikker på din egen identitet. Hvem er du? Du blir forvirret. Hvorfor blir du forvirret? For at nettopp de overbevisningene, det du har trodd om deg selv, det slår nå sprekk. Er det en dårlig ting? Nei, det er faktisk en positiv ting på grunn av når de slår sprekk, så har du muligheten til å putte inn nye overbevisninger, og med det så kan du vokse og utvikle deg, og du kan skape et enda mer rikere liv. Og hvordan du nettopp endrer disse overbevisningene dine, det er nok av temaet på webinaret, hvordan du kan gjøre deg ressurssterk selv i en vanskelig tid i kveld da. Så da skal jeg lære deg mer om dette trosystemet. Jeg skal lære deg mer om overbevisninger. Så med det jeg ønsker deg en strålende dag. Lev sterkt og aldri, aldri gi opp.